Vi bør ikke sitte alt for lenge i ro. Nei, vi kan jo kanskje røre på oss om en time. Ja, vi kan jo gå ut med søpla. Ja, det kan vi gjøre. Nå har det gått en time. Skal vi gå med søpla? Ok. Det var deilig å gjøre litt på seg. Ja, det var det. Ja. Kan man se på TV med god samvittighet. Mm-hmm.